Ja, tusen takk for invitasjonen og anledningen til å komme hit og besøke Overhalla. Det er første gang jeg her. Jeg har vært her både i Namsos og i Grom tidligere for en god stund siden. Men jeg synes det er interessant å lære litt om det lokale klima- og energiarbeidet som foregår i et sånt landdistrikt. Selv så bor jeg på tjukkeste Majorstua i Oslo, så jeg har gangavstand til alt. Ellers så har jeg bakgrunn fra som Trondheim-student. Så jeg har fartet litt rundt i hele Trøndelagen i den tida. Jeg har vært med på utviklingen av Trønderbanen, første generasjon av Trønderbanen, da NSB eller annen opplegger der. Ellers har jeg vært forsker på Transportøkonomisk institutt, og så har jeg jobbet nå lenge som av og på som selvstendig konsulent, delvis sammen med en del andre, noe som heter Civitas i Oslo, som er et eget konsulentmiljø, men nå er jeg deltidspensjonist, som det heter, og er bare frilanset, da, for å si det sånn. Jeg jobber nå mest med kollektivtrafikk, faktisk, og har nylig avsluttet et arbeid både i Bodø, med nytt bussmøte i Bodø, og nytt bussmøte i Harstad, som først er bare en plan, det er i Bodø det er gjennomført, og de har lagt om i sist høst i Bodø. Ja. Som ofte på slike klimasamlinger, så er jeg en av de som flyr. Så jeg har jo brukt opp hele kvoten din allerede, bare ved å komme hit. Så det er jeg bekymret, så derfor er jeg på en måte prøver jeg å legge igjen noe tilbake til dere. Så det, dermed så kommer jeg nok til å komme med en del stoff som ikke rekker å gå inn i detaljene på. Dette er jo et kjempesort tema. Så dere får heller kikke på detaljene i noen av disse slidene. Senere den får du jo naturligvis. Ja. Dette har gitt meg da en anledning til å kikke på fylkeskommunens planer og status, og oppdater meg litt på aktuell faglig utvikling, og det synes jeg har vært veldig givende. Så den inspirasjonen sier jeg takk for. Det blir kanskje litt heselesende med mye detaljer, som jeg da ikke rekker å kommentere. Og det er nå på en måte midt mellom to innlegg. Det er innledningen til å begynne med, som har det store perspektivet, og et innlegg om transport egentlig allerede, så det er vel en 2-3 slides som jeg da kan hoppe over som følge av det. Men jeg noterte meg at i den aller første innledningen så var det ingen samferdselspolitikere. Ingen samferdselspolitikere sto frem i den innledningen og snakket om miljøutvikling, og det tror jeg har sin forklaring. Jeg skal da først si noe om utredninger og planer, kommentere litt, så der kan det være litt gjentakelse, litt kritisk blikk på det. Så en del forskjellige deltemaer, som jeg bare valgt ut kanskje litt tilfellig, men det jeg kanskje vet mest om, og jeg tror det er mest interessant for dere. Og så har jeg sluttet igjen med noen innspill til det videre klimaarbeidet. Men først må jeg si noen ord om mitt utgangspunkt, og det er at jeg er en utålmodig mann. Jeg er optimist, men har egentlig ikke grunnlag for å være det, akkurat som Øystein Vale. Og jeg har også slått fast at det er et enormt gap mellom det vi har visst siden 70-tallet i hvert fall, både når det gjelder problemet og når det gjelder løsningene. Det er ikke noe faglig nytt som har kommet frem egentlig, bortsett fra at det er blitt bedre dokumentert og bedre, og løsningene er bare prøvd flere steder, kan vi si. Så vi har egentlig drevet til en prøve-tenkefase i 30-40 år. Nå er jeg egentlig på tide, og det er derfor jeg er utålmodig da. Det er fordi det er tide å få litt action. For eksempel i 78 så var jeg med på en nordisk utredning, og da skrev vi at klimautfordringen og CO2-utslippene sannsynligvis kom til å bli en utfordring for samferdselspolitikken. Det var altså i 1978. Og enda så er det ikke skrevet inn at det egentlig er en utfordring som man må ta alvorlig i norske langtidsplaner innen samferdsel. I den grad, altså sånn at det fører til handling. Det har ført til veldig, veldig mange ord. Men kanskje vi altså er i et veiskille, og da må vi egentlig tenke og arbeide på helt andre måter enn hittil. Jeg har blitt i det siste inspirert av en professor i fysikk,
som ved University College, som har laget denne boken, og som dere kan notere dere, og kan dere laste ned, den helt gratis. Han gjør det ikke for profit, men for opplysning. Det en veldig bra faktasammenstilling omkring disse problemene vi nå snakker om. Ikke minst både fysikk og teknikk, men popularisert, sånn at den faktisk kan brukes i videregående skole i hvert fall. Og da, derfor det etter mange som sier det, at denne burde være obligatorisk lesen. Og da det klart at da kommer man til litt andre konklusjoner enn det vi hører på veldig mange, mange konferanser og blant mange som vil utvikle, særlig de som vil utvikle ny teknologi. Han sier også at hvis alle gjør litt, så blir også resultatet lite. Og det egentlig tankekorset her. Altså det vi ser, jeg ser for meg at vi går mot en klimakrise der alle ISO-miljøsertifisert. Det mulig at noe jeg kommer til å si kommer til å forvirre i forhold til dere har hørt om teknologi andre steder. Og det, jeg ikke spesialist på disse tingene, så rådet mitt pass på at tallgrunnlaget og faktaene dere bygger på kvalitetssikret vitenskapelig forskning, og ikke tall og data fra leverandører som skal selge et eller annet. Fordi at dette feltet jo blitt et profitabelt marked for industri og næringsliv og veldig mange utviklere. Professor McKay her, han nå sjefsrådgiver til den britiske regjeringen omkring disse spørsmålene og utviklingen av politikken. Så den boken der bør dere absolutt lese, det faktisk morsom lesning for alle som har et visst interesse i realfag. Energi, det var det ene poenget. Jo, jeg glemte kanskje aller viktigste, tall. Det viktig med tall, men tallene må være kvalitetssikre. Ikke hør på de som sier at dette blir noe bedre, dette har stor effekt og sånn. Be om tall og dokumentasjon. Det veldig viktig. Og så vet vi at energibruk og ansvaret for global oppvarming ikke likt fordelt. Det veldig ujevnt fordelt på kloden. Og her han har laget en illustrasjon som viser hvem som har hvilke land som har ansvaret for det samlede utslipp av klimagasser. Som nå skaper det sånn at det tar tid. Etter at CO2 blitt kommet opp i atmosfæren, så tar det jo tid før det får effekten på oppvarmingen. Og her det en beregning av det, hvordan hvilke land som da har bidratt mest i forhold til hvor mye vi har bruker per person per år. Og det jo også slik at i denne oversikten så Kina begynner å komme opp som et vesentlig innslag, men det hovedårsaken til det at de produserer varene som vi forbruker. Så da jo spørsmålet hvordan skal de utslippene man har og de nedskjæringene som man må foreta i utslippene, hvordan skal de fordeles globalt og mellom individer? Og hvis man sier at det egentlig, og det veldig vanskelig å argumentere for noe annet, egentlig så, i en rettferdig verden så skulle vi dele likt. Og da konklusjonen det som Øystein Dahle var inne på, vi må redusere vårt forbruk med 90%. De rike landene må redusere sitt utslipp av energiforbruk og utslipp med 90%. Og skal man klare den stabiliseringen, så må man antagelig gjøre det med en gang. Altså innen 2030. I et sånt perspektiv så det nesten med en gang. Her et resonemang dere kan studere en annen gang. Altså langt under det som lavutslippsutvalget klarte å komme frem til med sin teknologioptimisme. Og i de beregningene ligger det ganske mye optimisme om teknologi. Det jo slik at vi altså egentlig trenger en samfunnsomlegging. Så det ligger i bunnen. Men jeg har jo all respekt for den positive innstillingen om å ta tak i det en faktisk kan gjøre noe med. Man blir jo lett litt avmektig av dette, og derfor så det jo interessant å gå videre og se på det, men ja. Så det det jeg gjør. Jeg har ikke gitt opp, men vi prøver å se kritisk på det vi nå driver med innen transport. Og vi vet jo at det veitrafikk på oljesektoren som verstingene på land i Norge. Det de som vokser, de andre sektorene, de klarer seg noenlunde å holde stangen gjennom
gjennom utvikling og utskiftning og forbedringer. Samferdsel er, og spesielt veitrafikk, flytrafikk kommer jo ikke med i regnestykken engang. På skikkelig måte. Men det er spesielt de, og da olje- og gassnæringen naturligvis, som jo gjør det mulig å bruke enda mer. Det er verstingene, og det er de man da på en måte må gripe mest fattig. Så har jeg kikket litt på klimaplanene på Nord-Trøndelag. Det var interessant. Første lesning synes jeg var veldig mye bra, veldig mye fint. Og så begynte jeg å gå nøye gjennom det. Dere, som alle andre politiske organer i Norge, så er veldig flinke til å sette høye mål. 50% reduksjon av klimagassutslipp i egen virksomhet med basis i 2007, og 30% i resten av fylket, og basis er da 1991, så vidt jeg har skjønt av papirene. Men disse kravene er jo ikke fordelt på sektorene, så jeg vet jo egentlig ikke hvilke krav som stilles i samfunnet, og særlig verden. Så det er jo en kommentar. Kanskje målene må sektoriseres. Den har dere sett, samlet energiforbruket her i Trøndelag. Den er omtrent som typisk for et rikt europeisk land. Men det som ikke er med i regnestykkene, det er jo import og eksport av varer, uansett det er over, altså energiinnhold i det. Det vet jeg ikke om hvilken vei det går her i Nord-Trøndelag. Og det er heller ikke energiinnhold i maten da, som er gjennom maten som vi spiser. Men det er slik at transport krever det meste av det fossile brensle, og det er transport som er vårt hovedproblem. Den så dere også. Igjen, det samme. Transport er viktig. Og det er slik da at faktiske utviklingen i Nord-Trøndelag, den går i feil retning, og har gjort det lenge. Vi har en veitrafikkindeks som Statens Vegvesen produserer. Den, i løpet av de siste 10 årene har den økt med over 20%. De siste 5 årene med ca. 6%. Samtidig så har passasjerkilometerne med buss gått ned med 15% på 10-året, og ekstra mye på slutten av perioden her. Så det vi kan si er at kollektivtransporten taper i full fart. Sånn er det over hele landet, unntatt i Oslo-området. Og i Oslo-området så skjer det annerledes fordi at folk bor tettere og tettere, og mer sentralt i byen først og fremst. Det er først og fremst utbyggingen av byen sentralt i Oslo som er årsaken til at man får veksten i kollektivtrafikken der. Riktig nok har kollektivselskapene da gjort en del fornuftige ting, så det har også bidratt. Men i hovedsak så er det er i hele Norge utenom Oslo-området, så er det nedgang i kollektivtrafikken. Det finnes politikere og byråkrater er veldig flinke til å finne noen årstall å sammenligne med, og noen nøkkeltall som viser at det går liksom bra. Men virkeligheten er at det går ganske dårlig. Ordinære reiser med buss de siste 5 årene gikk ned med 5% antallet reiser. Det er to forskjellige mål. Men skolereisene økte jo. For man gjør endringer i skolesektoren og rettigheter for skoleelever som gjør at den transporten øker. Og da blir det jo mindre og mindre ressurser igjen i et fylke som dette til å betjene andre trafikanter. Jeg skal komme tilbake til det med ressursene. Med liten skrift så står det at det er ikke lett å finne pålitelige tidsserier på dette feltet. Dette er et tema som jeg har vært mast om i Norge i flere tiår, ikke minst fra Transportøkonomisk institutts side. Men Norge har ikke pålitelige serier av tilstrekkelig kvalitet av hvordan utviklingen går i omfanget av kollektivtrafikk og veitrafikk og markedsandeler. Sånn at hver gang man skal prøve å beskrive en sånn, så er det noe brudd i seriene, noe om noen definisjoner. Plutselig har jo fylkesveiene kommet inn under fylket, nå er det ikke lenger riksveier, og da ser det ut som veinettet i fylket plutselig har vokst, men det er jo bare fordi man har omklassifisert veinettet, og så videre og så videre. Så det er bare en indikasjon på at samferdselssektoren er en versting. De heller ikke følger med i hva som skjer i sin egen sektor. Hvis vi tar da et lite regneeksempel, tallene er vel ikke så veldig sikre her, men det er en slags illustrasjon av en måte dere burde tenke på, tror jeg. Her har dere utslippene fra veitrafikken. Først er det utviklingen i trafikkvolumet fra altså indeks 100 i 1991 til indeks ca. 50% vekst i 2012 i forhold til 1991.
Og trenden da at den ville bli bortimot 170% av 1991 hvis det skulle fortsette nå ytterligere frem til 2020 som dere har mål for. Nå det slik at bilparken blir gradvis litt bedre, slipper ut litt mindre. Det ca. 1% forbedring per år i utslipp per vognkilometer. Sånn at det altså en teknisk forbedring som gjør at du kanskje kan komme dit hvis du ikke gjør noe annet. Målet om 30% reduksjon av utslipp som dere har i planen, den forutsatte egentlig at dere skal omtrent halvere den veitrafikken du ville ha i 2020 i forhold til hvis du skal nå målet. Da det tatt hensyn til at det en viss forbedring av utslipp per kjøretøy. Og det jo en stor del av bilparken rekker å skifte ut innen 2020. Da. Så der har du en utfordring. Den første oppgave å erkjenne at problemet finnes. Og når man leser norsk transportplan, leser plandokumenter, så ikke denne utfordringen tydelig definert. Merkelig vil jeg si. Vi snakker om en bærekraftig utvikling. Snikk, snakk, sier jeg. Så var det reisemiddelfordelingen for lange reiser. Dere ser jo, det fra den kartleggingen som gjort i transportplanen på Midt-Norge, hvordan dere ser at det bil for lange reiser internt i Midt-Norge, og mellom Midt-Norge og Østland og Vestland og Nord-Norge. Vi ser der bilen tar jo 70-90% omtrent, og så det litt grann buss, og så det naturligvis litt grann båt, en del tog på de lange reisene til Østland og Nord-Norge, og så det fly. Dette jo slett ikke bærekraftig når det gjelder lange reiser. Så her det også en utfordring, og dere har jo begynt på det for egen del, men det gjelder altså at fylkets egen virksomhet jo ikke stor i forhold til hele fylket. Godstransportene har jeg egentlig tenkt å hoppe lett over. Du domineres da, dette jo vekttall, og det volum ofte som teller mest for å definere hvor mye transport og mye utslipp det blir da. Så jeg tror ikke jeg skal bruke tid på det nå, og heller ikke da. Det som tiltakene, så har vi allerede fått en gjennomgang av. Så jeg skal ikke, her ser dere de punktene, og det jo fint. Du bare slutter meg til det, at det fint. Jeg skrev her, ingen beregner omfang og effekt i 2020, hvordan dette påvirker. Nå tror jeg nok at kanskje dere har kommet litt lenger i utviklingen av regnskapen enn det jeg visste. Så det skal dere ha all ære at dere prøver å gjøre det. Men hva betyr det for den totale utslippssituasjonen da i Nord-Trøndelag i 2020? Det kan man jo lure på. Gitt at disse virksomhetene bare berører en del av transportvirksomhetene i fylket. Fylket for øvrig, så det heller ikke noe særlig tall. Som McKay etterlyser, tall må du ha i enhver energi- og satsingplan for å vite om du på vei mot i riktig retning og i hvilken grad du nærmer deg målet. Det klima- og energivennlig arealbruk, fortetting med kvalitet til teststedene. Det en del av en regional planstrategi. Men som dere vet, regioner og arealbruk det endrer seg ikke i løpet av noen få år. Det et meget langsiktig arbeid. Det vil ha små resultater i løpet av 4-5 år. Investering og drift av vei i jernbane. Der kan man egentlig forvente at en økende energibruk som følger av det. Det biobrensel til anleggsmaskiner, det vet jeg veldig lite om. Elektrifisering og modernisering av Trønderbanen og Meråkerbanen, det gir jo en bedre jernbane, og det jo et bidrag til overgang til et transportsystem basert på elektrisitet, som en gang i fremtiden kanskje kan leveres uten bruk av fossil brensel. Så det jo en omlegging til noe langsiktig. Veiutbygging, det står litt om at det vil gi energibesparelse på grunn av bedre vei. Det skal jeg ta opp spesielt og drøfte etterpå. Det sammenhengen av veiene, det omlegging til e-biler, og jeg vil påstå at regnestykket som vi fikk presentert, det vill optimisme om effekt. Det bare å studere case
utmerkende nettsted og hans faktasamlinger der. Biodrivstoff, basert på norsk trevirke, det krever FoU, og når det får resultater, så er det antageligvis godt basert 2020, da. Så det har ingen antageligvis veldig liten effekt på 2020-målet. Økt andel gods på sjø, det skal utredes. Det har han utredet mange ganger rundt omkring, på sjø og tog er det vel også. Og det skal utredes, og det har vært utredet mange ganger i Norge før, og trenden har hele tiden vært at lastebilene tar mer og mer. Det er kommunens egen transport, og det er holdningsskapende arbeid, men det er de tiltak innenfor transport, det er faktisk ikke omtalt, men jeg regner med at man etter hvert utnytter det også. Men egentlig ut fra denne planen, så vil jeg si at det aller viktigste dere kan gjøre er å tilpasse dere til endringene i klima som kommer til å komme. Det er nok det aller viktigste, og det kommer til å kreve mer og mer ressurser, og spørs om det blir noe igjen da, til andre tiltak etter hvert. Ja, så det var på en måte en liten sånn kommentar til klima- og energiplanen. Det er ingen quick fix på dette området, så jeg skal ikke komme og fortelle dere hva dere skal gjøre. Men jeg kan gi dere kanskje noen innspill til måter å tenke på. Og ikke glem å få frem relevante tall hver gang det er snakk om noe som skal ha en effekt. Dere må lage tallene selv, men pass på at de er forankret i reell kunnskap. Det er en slags årsaksvirkningskjede for reiser og utslipp. Det kan være pedagogisk greit. Vi kommer akkurat ut på høyt her. Ja. Det er en aktivitet som har et visst sted, på foregår på sted, har et visst omfang. Den bidrar til at folk reiser. Og påvirker lengden av de reiser, hvor attraktivt det er, jo mer attraktivt, jo lenger reiser man. Og mer ressurser man har for å reise, så jo lenger reiser man. Da får man også fram det som vi kaller personkilometer. Så velger man fra reisemåte transportmiddel, og det foregår i en hastighet. Det gir en produksjon, vognkilometer, og avhengig av hvilken hastighet man reiser med, jo fortere, jo som regel, jo fortere, jo mer energi går med, og hva slags miljø man reiser i, og den teknologien man har, og den energikilden gir da en energibruk, eller utslipp per vognkilometer. Og så kommer det som kanskje ofte er det egentlig det mest avgjørende, er om du får en god kapasitetsutnyttelse. Hvis du ikke får det, så hjelper det ikke om det er aldri så miljøvennlig, du kaller det kjøretøyet. En buss med 5 passasjerer er ikke så mye bedre enn en bil med 2 passasjerer, for å si det sånn. Og det er det som bestemmer. Men oppfordringen min, det er til å se for seg hele kjeden. Det er en klar tendens til å fokusere på teknologi, for det er så gøy. Men egentlig er det sannsynligvis mer å gjøre på de andre tingene. Og det er noe man har herre om, teknologien, den må man egentlig kjøpe fra et internasjonalt marked i de aller, aller fleste tilfellene, når vi er et så lite land som vi er. I tillegg til det som går i denne her, så er det energibruk, utslipp med produksjon og skroting som kommer i tillegg. Både ved veibygging, ved biler man kjøper, og når man bytter biler som ikke er ferdige oppbrukt, så bruker man også ekstra energi. Så det er egentlig veldig mange ting, og det gjør jo at det går ikke an å holde noe enkelt foredrag om alt dette her. Ny teknologi, det er nyttig og morsom, men det er også en fallgruve. Det er veldig populært innen kollektivtransport å drive med utprøving av alle mulige slags drivmidler og kjøretøytyper og sånt. Men samtidig så har man et elendig tilbud til trafikantene. Det er helt uforståelig. Det er en jungel å finne ut av. Og man prioriterer feil når man fokuserer på teknologi. Det avgjørende er hvor mange det er i bussen. Ikke om man kjører på strøm eller biodrivstoff eller hva det nå måtte være. Det avgjørende er å få et godt system som mange vil bruke, og at du får fylt opp bussene. Så det der er jo internasjonal storindustri, og det kan man overlate til den og de store landene å utvikle. Skal man kjøpe de ferdig utviklede produktene som er som faktisk fungerer. Det var jo morsomt å oppdage at man også driver med elektrifisering av transporten i Overhalla. I mitt hode så trodde jeg det at det var i landdistriktene, var det siste stedet hvor elbilen skulle finne sin plass. Men jeg skjønner at jeg må ha tatt feil. Elbilutvikling er trolig ønskelig ifølge McKay da.
som har gjort regnestykket på dette her og funnet ut hvordan du kan fremskape denne E-reagien. Men det er bare som en del av et totalt elektrifisert energisamfunn. Den har vært laget siden bilens barndom, men har hele tiden blitt utkonkurrert av forbrenningsmotoren, stadig forbedringer over 100 år. Og det fortsatt så er det faktisk tilfellet. Det er mange prosjekter og bedrifter opp gjennom årene som har prøvd seg, det vet vi jo, men de har pakket sammen av økonomiske grunner. Og nå er det faktisk store internasjonale produsenter som gir opp, ifølge Economist som jeg leste på veien hit. De mange norske elbilene som vi nå har, de forutsetter betydelig avgiftsfritak og privilegier. For eksempel gratis parkering i byen, for eksempel å kjøre i kollektivfelt. Men disse fordelene, og slett ikke avgiftsfritakene, kan staten opprettholde hvis elbilen lykkes i markedet. Så dette er egentlig bare en fødselsordning som kommer til å bli smertefull og fjerne når man har hvis man oppnår suksess. TI-studiet har også på flere biler på veiene, så er det i hvert fall ingen gevinst. Og McKay, han er også skeptisk til selve regnestykket på energiforbruket. Da. Kan du si litt mer, bare noen ord om hva det er med skeptisk går på i forhold til energi? Det er hvordan du produserer energien, og hvilke energitap du har i de prosessene. Jeg er ikke ekspert på dette. Jeg refererer bare konklusjonen. Jeg advarte mot at dere kanskje kommer til å bli litt forvirret. Jeg sier det, ikke hør på meg, men så gå ut og så se. Og det er, jeg vil anbefale denne ene kilden hvis du skal bare lete ett sted. Ikke bare spør elbilprodusenter i hvert fall. Her er TVIS, det er Hagman, som er TVIS ekspert på teknologiutvikling. Han skisserer der en utvikling mot miljøvennlige biler til rimelig kostnad frem mot 2020. Her ser du da materielbiler, og etter hvert hybridbiler ladbare, som også da har større kjørelengde. Også disse diskuteres av McKay i boken hans. Men det er det hans vurdering. Og det betyr jo ikke at du har erstattet en stor del av bilparken. Det betyr at du har en marginal del av bilparken fortsatt, som har disse bilene. Hybridbilene er vel de som har størst suksess nå. Og på lengre sikt så ser han også mulighet for rimelige brenselceller. Dette er egentlig et veldig stort tema, og jeg er ikke ekspert på det, men andre bedømmer det, og det er egentlig må man studere ganske nøye før man er sikker på at dette er riktig strategi. Men jeg vil si det, at som en del av et fremtidig elektrifisert samfunn, som er det med basert på vind og bølger og sol, så vil kanskje elbiler ha en plass. Men neppe så mange biler som vi har i dag. Biodrivstoff for mer miljøvennlig bilbruk er også en problemstilling. McKay har kastet seg over den og regnet på hvor mye arealer som trengs for de forskjellige typer prosesser som du kan produsere elbil på. Hans regnestykke er dette. Hvis du har en rekke av biler som kjører 90 km i timen omtrent, og har et visst bensinforbruk, og så trenger du så mye biobrensel, mener jeg, og per hektar som du, altså, som du klarer å produsere, mener jeg, du klarer å produsere så og så mye biodrivstoff per hektar areal du har, så plasserer du bilene med 80 meters avstand imellom her når du kjører så fort, og så da trenger du for denne veien så trenger du en 8 km bred stripe for å dyrke de plantene, det materialet, biologiske materialet som skal gi det drivstoffet til slutt. Altså skal omdannes til drivstoff som kan puttes inn i biler og brukes der. Så han avviser egentlig biodrivstoff ut fra de sine fysiske studier av fysikken og hva som praktisk er oppnådd i ja, bemerkning bak deg. Ja, men mindre du gjør det noe strøm for. Hvis du bruker den biomassen til å produsere strøm for. Ja, dette er flytende biodrivstoff inn i bilen. Det er dette regnestykket. Men du er inne på det at det er veldig mange forskjellige måter man kan bruke det på. Han
forteller også om McKay, om EUs hydrogenprosjekt, som sier at det de har klart å gjøre er å få frem biler og busser som bruker fra 80-200% mer energi i utgangspunktet enn den sammenlignbare dieselbussen. Det er igjen kompliserte prosesser før man kommer frem til de regnestykkene. Hvis vi ser på den faktiske utviklingen som har hatt av kjøretøy i Norge, vi har Statistisk sentralbyrå sett litt på den tekniske utviklingen mellom 1994 og 2004. Og det vil si, de har altså kommet med, de også har jeg studert litt nøye, og så har jeg laget disse her beregningene av hvor mye forbedringer det er. Vi kan si at av størrelsesorden 10% per 10 år er på en måte det som er de typiske forbedringene man har fått til. Hvorfor det i Norge har blitt en forverring for jernbane og diesel, det vet jeg ikke riktig. Dette er tall som byrået har brukt da, til å beregne utslippene fra transportsektoren. Men det her altså skjer altså en gradvis teknisk utvikling. Den går ikke så fort som mange tror vi har det til. Det tar 15-20 år å skifte ut vognparken, og det tar 5-10 år å utvikle helt nye bilmodeller, nye motortyper og drivstoff, tar enda lengre tid. Så den tekniske forbedringen er altså ca. 1% redusert klimagassutslipp per vognkilometer. Og det foreløpig så antar vi også de samme trendene fremover. Men det er kapasitetsutnyttelsen og driftsbestemmelsen påvirker dette veldig mye. Da er det interessante det at det er veldig lavt belegg i personbiler, på korte turer i byene og i rushtidene. Så der er det ekstra gunstig å skifte ut bilene, selv om de er teknisk sett litt bedre. Bussene skiftes ut fortere og har større muligheter, men de bidrar jo mye mindre til det totale utslippene. NSBs kalkulator er jo brukt i klima- og energiplanen. Den viser jo da, ikke overraskende, at tog er veldig bra. At buss er også ganske bra, mens bil er dårlig og fly er riktig inne på lange reiser. Det generelle bildet er nok ganske riktig, men de konkrete tallene vil avhenge veldig mye av den input man putter inn i modellene. Så rådet er egentlig å kjenne alle forutsetninger som ligger inne i regnestykken, og være sikker på at det er de riktige forutsetningene. Det er jo også slik at det foreligger utallige mange slike beregninger rundt omkring. Noen tar med også det energiforbruket som går med til å lage bilene, til å produsere drivstoffet. Så det er fra well, fra brønn altså, til wheel, til hjulene som ruller. Og noen tar også med skrotingen og så videre. Så her kan dere finne en kilde hos Naturvernforbundet som har forsøkt å stille opp. Jeg ser tiden går ganske fort. Bedre veier, er det en løsning eller er det et problem? Når du bygger en vei, så må du driften. Driften gir klimagassutslipp. Veistandarden, hvis du øker veistandarden, altså veistandarden påvirker hvordan du kjører, kan kjøre og hvor mye utslipp du får. Veistandarden påvirker også konkurranseforhold mellom transportmidler, kan påvirke arealbruken, og kan påvirke hvor langt folk vil reise. Så det påvirker transportomfanget, og det påvirker transportmiddelfordelingen. Og det er summen av de effektene som bestemmer hvordan veibygging virker. Vi har en rapport som har utredet det, på grunn av litteratur, og ved å studere forholdene i Norge. Og jeg skal ikke gå inn på detaljene. Det rekker jeg ikke. Det er konstatert at når man bedrer transportsystemet, så reiser folk lenger, altså får man en regionforstørring. Og som regel er det en ønsket effekt av investeringer i veinettet. Man ønsker å binde regionen sammen. Men det fører altså til at folk reiser mer og øker reisemengdene. Så konklusjonen er at bedre veier, det øker som regel energiforbruket. Unntaket det er egentlig når en veitunnel erstatter en bratt fjellovergang, som gjør at man slipper en lang energikrevende stigning og ned igjen, og når en bro eller tunnel erstatter ferge eller hurtigbåt, uten at det blir veldig lange omveier. Ja. Jeg tror ikke det gjelder helt generelt, for
Jeg tror det går på hvilken veistandard du snakker om. Snakker om hullete tælehiv fylkesvei, kommunevei, hvor det kjører melketang. Og andre personbiler, så er det beregnet hvor lenger de kjører for å unngå hullene, og den hullmotstand du har på en, den typen vei. Veldig, veldig, veldig stor. Da er det faktisk beregnet at det er rimelig lønnsomt å gjøre med den veien. Ja, ja. Men da må du også ta med regnestykke hva det koster over du bruker av energi for å vedlikeholde og utbedre veien. Da. Men jeg er enig med deg. Enig med det å ha en fornuftig standard på den veien du har. Det er sannsynligvis god energi. Mer effektivt transport er jo viktig. Og der har dere, du har allerede kommentert det, dere har et bosettings- og testelementer som er en skikkelig utfordring. Det er veldig stor forskjell på den hovedkorridoren og resten av fylket. Dere har startet et veldig fornuftig arbeid, må jeg si, på å utvikle kollektivsystemet. Det er jo, men vi må jo innse at det er et testelementer som er med små steder, med lav tetthet og med spredt folk. Sånn at det er en kjempeutfordring å lage kollektive transportsystemer i et slikt område. Veldig mye av kollektivtilbudet da går med lavt belegg, og bestillingstrafikk har som regel ikke mer, vanligvis, ikke mer enn 1-2 passasjerer per tur, og kanskje en tomtur andre veien, og da blir ikke belegget i bestillingstrafikken noe bedre enn i vanlig personbiltrafikk. Det er nok det typiske rundt omkring. Det finnes sikkert unntak, og man kan gjøre noe med det. Men i hvert fall er det ikke slik at kollektivtrafikk er et stort energibesparende transporttiltak i distriktene. Det er helt umulig å få til. Det er veldig fornuftig de regionalpolitiske retningslinjene dere har lagt opp til i regional plan for arealbruk. Både for bygdesenteret og helt ned til samle fellesfunksjoner i grendesenteret. Vi ser jo her i Overhalla hvor skolen ligger, jeg vet ikke, 600 meter fra sentrum. Det gjør jo at man på en måte har to steder å dra til egentlig i dette lille stedet. Men det tar jo 10 år før disse fornuftige tiltakene får effekt på reisemønster og transport og utslipp i Nord-Trøndelag. Håper vi. Kan kollektivtransport være et virkemiddel i klimapolitikken? Det er jo ikke bare et spørsmål om utslippsfaktorer og belegg. Men høykvalitets kollektivtransport kan gjøre det lettere å redusere bilbruk, for du har et, både praktisk og politisk, for du har et bedre tilbud å tilby. Du kan erstatte energi- og arealkrevende veibygging. Det er først og fremst i byområdene. Redusere areal- og ressursproduksjon til parkering. Stimulere overgang til bilavhengig samfunn fra et bilavhengig til et mer bærekraftig gang, sykkel, kollektiv, gi kapasitet og tilgjengelighet til tette bykjerner, uten å ta mye arealer i bykjernene, og styrke byutviklingen, og faktisk også bidra til økt likestilling i transportmuligheter og bredere samfunnsdeltakelse for alle. Men da må kollektivnettet ha høy kvalitet og betjene alle, og der har vi jo veldig langt igjen. Det gjelder å erstatte de lange bilturene med kollektivtransport, og la de korte bilturene, som er veldig mange, 40-50%, men de er korte slik at de utgjør en mye mindre del av det samlede utslippet fra biltrafikken. Men de korte, de tar man med gange og sykkel, og de lange man tar med kollektivtransport, og da må man lage kollektivsystem som klarer det. Visjonen, det er å ha et sammenhengende nett, og vi har all teknologi, vi har all kompetanse vi trenger for å gjøre det, vi må bare organisere sånn at vi får et sammenhengende nett. Og dere har jo begynt, men det er enda et godt stykke igjen. Det gjelder å kombinere linjetrafikk og bestillingstrafikk som et system, og egentlig skal man fra et virvar til et samordnet reisenettverk. Og i distriktene er det jo spesielt viktig at alle offentlige etater, alle offentlige interesser samarbeider om det samme systemet, og bidrar til det og bruker det felles. Da kan man få bedre utnyttelse av ressursene. Et reisenettverk for hele regionen, enklere og mer for pengene. Dere har snakket om timetrafikk. Dette er starten på timetrafikk i Norge, nemlig timebussen i Telemark, som etter at den gikk over fra å være tradisjonelt bussene til å bli en fast timetrafikk, fikk betydelig trafikkøkning fra 50 000 til 300 000 passasjerer per år i dette eksempelet.
Sånn at det viser at det et potensial ved å for så vidt spandere og kjøre timetrafikk. Det et stykke på vei, men dere bør altså jobbe videre i den retningen. Da må man ta på alvor at omstilling en nødvendig del av kollektivtransporten, og man må legge til rette for det. Helst bare fire skritt ved bytte under tak, ved bytte mellom transportmidler. Nettet må naturligvis tilpasse stedet. En særlig viktig løsning når man har ganske få avganger på time, avgangene blir koordinert i tid, sånn at man får alle reisemuligheter i flere retninger når man kommer til knutepunktet. Sånn som dette her, da bytter man. Og slik det foregår mange steder rundt omkring i Europa. Her ser dere en liten by i Tyskland. Her knutepunktet. Her alle bussene inne samtidig, og folk bytter. Og tre minutter etterpå så det helt tomt igjen i denne bykjernen. Og systemet så enkelt og så stabilt at det kan males på planker og settes opp på planker rundt omkring i byen. Og da holder rutenettet helt til været har slitt ut disse her. Da kan man justere systemet og male plankene på dit. Så her hele systemet altså enkelt for alle å forstå. Her får du uttatt. Hele systemet vist på de plankene. Det er malte avgangen, nytt faste minuttall for avgangene. Fire ganger i timen, som normaltid, og to ganger i timen ved lavtrafikk. Dette et opplegg som påbegynt i Lillehammer-regionen, hvor jeg har vært med å lage. Og der ser dere at det et taktet nett rundt Lillehammer skysstasjon, som de hele linjene, og så det noen diffuse grå der, som var visjonen om tilbringertrafikk. Eller bestillingstrafikk som skal fungere som et tilbringersystem der. Dette viser seg å være en ganske lang og tung og komplisert prosess å få til, men det på en måte visjonen. Og da kan faktisk i den regionen, kanskje to tredjedeler bosatt i den regionen, oppnå timetrafikk eller bedre, og en tredjedel med bestillingstrafikk, uten langt større ressurser. Jeg ser at du ser på klokka, det gjør jeg også. Så jeg skal gå helt til slutten. Omlegging. I målsatt retning, det vil altså kreve politisk vilje og lederskap med evne til beslutning og gjennomføring i en langt høyere grad enn det i dag. Trendene i Norge er ikke gode nok. Norsk standard ikke godt nok, sier jeg. Det gjelder å få frem. Dere har veldig riktig i transportplan for Midt-Norge påpekt behovet for reorganisering innen og bedre samarbeid innen kollektivtransport. Det er veldig viktig at dere får til. Her det merkelig at staten aldri har hørt på bransjen om den har mast om dette i mange år. Pengene ser det ikke ut av at dere har foreløpig. Jeg så på fylkesveiplanen, og der det ikke mye håp for kollektivtrafikk, sykkelveinettet, selv med 50% statlig tilskudd, ingen av byene i Nord-Trøndelag prioriterer dette. Man har ikke ressurser til det. Og planen har heller ingen indikator angående klimagassutslipp eller reisemiddelfordeling. Prismessig har også bilen vunnet. I Nasjonal transportplan så står det veldig vakkert at transportpolitikken skal bidra til å redusere miljøskadelige virkninger av transport og bidra til å oppfylle nasjonale mål. Og Norges internasjonale forpliktelser på miljøområdet. Det sier man, men har ikke en politikk som vil gjøre det. Det må være en del av vår internasjonale forpliktelse å gå i riktig retning innen samfunnsområdet. Av en eller annen grunn så gjør vi ikke det. Og vi kommer aldri til Soria Moria hvis vi fortsetter å bygge veier og kjøre bil i feil retning. Og det, nå det også kommet en blå ballong inn i bildet her. Takk for oppmerksomheten. Jeg har lyst til å stille et spørsmål. Rona har stilt spørsmål til Øystein. Hva hadde du ville gjort med kommunens klima- og næringsplan, eller klimaplanen vår? Hva hadde du ville ha vist oss? Kort. Det ene var jo, jeg ville jo fulgt opp Øysteins anbefaling om å jobbe med ungdom og opplysning. Jeg ville satt det opp som et veldig stort punkt. Og det opplysning både om problemet og mulige løsninger. Og da det beste tipset jeg har, det den boken som jeg nevnte, og det nettstedet der veldig mye fint sånn. Men det er riktig å være oversatt til mange språk, den boken, men den ikke på norsk ennå.
Men det er veldig fin stoff, og for lærere som kan være helt ypperlig kjent. Og der er det laget regnestykkene, og når de regnestykkene kommer, de er forenklet sånn at det går an å skjønne dem, og da går det an å diskutere det. Når det gjelder da praktisk politikk, så vil jeg altså se om det var mulig å hoste opp mer penger til kollektivtransport og kollektive løsninger, og incitamenter til å gå og sykle med i systemet. Dere har jo reisepolicy, det var fylket som hadde. Det kunne dere adoptere, og altså det er mange positive ting man kan gjøre. Men jeg ville altså lagt veldig stor vekt på transportsiden. Tillegg til at det er klimagunstig, så er det jo folkehelse i det å sykle og gå. Tusen takk skal du ha, Gunnar. Ja, takk. Thank you.